Stavanger Sjøfartsmuseum har en stor samling skipsportretter. Noen av disse maleriene er stilt ut i utstillingene våre, men hoveddelen av samlingen blir oppbevart i museets magasiner. Vanligvis så er magasingjenstander vanskelig tilgjengelig for publikum. Derfor så har vi lyst til å presentere et utvalg malerier av noen av de seilskutene som i sin tid gjorde Stavanger kjent på alle verdens hav. Men hva er et skipsportrett? Skipsportrettet det er maleri av et navngitt fartøy. Det er gjerne forsynt med en tekst som forteller om hvor skipet hørte hjemme og hvem som var skipper. Skipet fremstilles alltid i profil, sett fra siden, og med seilene braser så hardt opp at de nesten står i skipets lengderetning. Noen ganger er også skipet sett aktenfra gjengitt i bakgrunnen av motivet. I Stavanger-distriktet så våkna interessen for skipsportretter rundt midten av 1800-tallet. Da ekspanderte Stavanger-flåten sterkt. På begynnelsen av 1900-tallet så hadde seilskipene utspilt sin rolle. Samtidig så var fotoapparatet blitt så vanlig at skipsportrettene ble utkonkurrert. Og frem mot Første verdenskrig så ble skipsportrettmaling gradvis mindre populært. Men skipsportrettene de er ikke bare nostalgiske minner fra en svunnen tid. De kan også være viktige kilder til vår maritime historie. Skipsportrettene er ofte det eneste gjenværende dokumentet som kan fortelle noe om hvordan et navngitt fartøy så ut. Ved hjelp av maleriets datering så kan vi ofte finne spor etter hvordan skipsbyggeriet utviklet seg, hvordan riggen utviklet seg, og i hvilken grad eieren tok i bruk tekniske nyvinninger. Selv om skipsportrettene som regel er utstyrt med en tekst som gir enkelte opplysninger om fartøyet, så har vi ofte behov for ytterligere informasjon for å kunne identifisere og datere motivet. Det mest opplagte kjennetegnet det er skipstypen. Kombinasjonen av råseil og sneiseil på ulike antall master bestemmer skipstypen. For å framheve fartøyets identitet, så ble de ofte fremstilt med overdreven flaggføring. Flaggene de kan fortelle om hva skipet het, hvor det hørte hjemme, hvilke rederi det tilhørte, og hvor det var på vei hen. Stavangers best kjente skipsportrettmaler het Halvor Mikkelsen. Han levde mellom 1842 og 1899. Han var eldste sønn til Jonas Severin Mikkelsen, en av byens flinkeste skipsbyggmestre. Halvor Mikkelsen dro tidlig til sjøs. Da han kom tilbake til Stavanger på midten av 1870-tallet, så begynte han å male skipsportretter i gouache-teknikk. Han har etterlatt seg omtrent 200 forskjellige skipsportretter og et betydelig større antall kopier. Han var både en dyktig håndverker og en av landets mest anerkjente og produktive skipsmalere. Mange av Stavanger Sjøfartsmuseums skipsportretter av Stavanger-skuter er signert av T.L. Gabrielsen. De fleste av disse kan dateres til perioden 1865-1875 og er utført i den samme gouache-teknikken som Mikkelsen. Bildene minner i det hele tatt mye om Halvor Mikkelsen sine, og det har blitt antydet at Gabrielsen kan ha vært læremesteren til Mikkelsen. Troligvis er det Thomas Larsen Gabrielsen, som levde mellom 1827 og 1889, som skjuler seg bak signaturen. Han var skipper på flere Stavanger-skuter i 1850- og 1860-årene, og gikk på land omkring 1870. Einar Høie var også en av de mest produktive skutemalerne i Rogaland. Han vanket i samme miljø som Mikkelsen, og det er grunn til å tro at Høie har gått i lære hos Mikkelsen. Høie har etterlatt seg en mengde skipsportretter fra tiden omkring århundreskiftet, ikke minst av jakter og galeaser fra hele Rogaland.